En ny stream som jeg har bestemt meg for å starte, rett og slett fordi vi er blitt permittert i Shade. Og i den anledning så tenkte jeg at den beste måten å holde seg gående på er gjennom å simulere jobb. Så det er det jeg gjør. I det her tilfellet så har jeg derfor tatt over Shade fotballklubb, selvfølgelig. Målet vil være å gjøre det Tom Nordli ikke klarte, nettopp å holde oss oppe i første divisjon. Det vi ser her, det er at det er breaking news. Vi har blitt ansatt som Shade sin hovedtrener i dag. Det vi kan lese, det er at øyebryn har definitivt blitt heva, i og med at den 25 år, det er ikke helt riktig, men ok. Gammel trener har blitt ansatt som hovedtrener. Henrik Høgmo Utstøl. Gleder meg til å komme inn i det spillet her og se hvem som er der, rett og slett. I og med at man selvfølgelig kjenner en del av guttene der. Vi ser at vi har faktisk erstatta Gard Holme, ikke Tom Nordli. Sorry for det, Gard. Der har vi Morten Berre, ja. Assistenttrener. Og media tipper oss på nummer 9. Nordre Åsen ser vi der, fasiliteter. 1200 kapasitet, det er jo helt i orden. Og så ser vi Jørgen Bjerke, styreleder, ønsker oss velkommen. Det er hyggelig. Takk for det, Jørgen. Her ser vi de anbefaler oss å sette opp i en 4-4-2. Mesut Can tjener mest. Kaptein Tom Skogsrud, vi får se. Vi får se om du blir kaptein eller ikke. Styret, så vi der forventer at vi avslutter på øvre halvdel. Tror at vi tar en pressekonferanse også. Og så tror jeg faktisk at vi kjører en internkamp i dag. At det er målet for i dag, at vi har en internkamp mellom Shade 1 og Shade 2. Så vi får sett litt hvem vi vil satse på og ikke. Så det blir nok episoden i dag. Vi kjører litt kjapp introduksjon i klubben. Ser litt på hvem vi har som trenere. Og så kjører vi den internkampen. Det er nok nok, det. Her ser vi har tre trenere ansatt. Robert White. Du er god. Morten Berre. Du er god på 11.000 i uka, ja. Og så er det meg. Morten tjener jo faktisk mer enn meg. Det er jo ikke bra. Ingen speidere og heller ingen fysioterapeuter. Det må vi definitivt gjøre noen ting med. Her ser vi det, ja. Styret forventer at vi avslutter på øvre halvdel, og at vi kommer oss til tredje runde i cupen. Vi må vel egentlig bare akseptere det. Kan ikke gjøre det noe verre enn Mr. Nordli. Ja, der ser vi. Der er vennskapskampen mot Shade 2 booka. Her har vi en sånn code of conduct. Skal vi la Morten Berre styre det, eller skal vi kjøre det sjøl? Spørsmålet da er: stoler vi på Morten? Nei, men det ser jo egentlig bra ut som det er, så jeg tror bare vi kjører på sjøl. Så ser vi det har kommet inn et lånetilbud allerede på Jonas Bergersen. 25 år gammel, venstre ving, wingback. Du ser jo egentlig helt brukbar ut for førstedivisjon, så vi velger å utsette den i første omgang. Så vi forhåpentligvis får sett den litt først. Lagledere, altså de som er mest fremtredende i troppen. Tom Skogsrud Pettersen. Vi kjører en introduksjon her.
Hei gutta. Ja, de virker veldig fornøyd med det. Hva vi skal si? Jeg tror vi kan avslutte øvre halvdel. Ja, det ble de glad for. Og så må vi svare allerede. Ok, vi avslår Jonas Bergersen. Vi gjør det. Så var det media, ja. Hei Henrik. Hva hadde du noen reservasjon? Nei, det hadde jeg ikke. Du har tatt over som bare 25 år gammel. Nei, alder er ikke så viktig. Er det det? Nei, alder er ikke så veldig viktig. Ja, ok, tydeligvis har jeg reist mye rundt. Ja vel, bra dere vet det. Jeg tror, nå gjør vi oss klart til kampen, jeg tror vi må vel selvfølgelig satse på en gegenpress-stil. Men så ønsker jeg å endre litt på systemet. Jeg ønsker ikke en 4-4-2, sånn som de kjørte med den tidligere treneren. Jeg ønsker en 3-backs-linje, tror jeg. Vær litt mer positiv. Og så kjører vi med wingbacker, og så setter vi Mesut opp som en tier der. Så vi har to på midten og to fremme. Så kjører vi der, ja, en positiv mentalitet. Skal vi se, Morten Berre, du anbefaler det laget. Ok. Ser vi at det ikke er helt matchfit. Der er han Bergersen, anbefales at han starter på benken, ja. Ser vi at noen ønsker med Sturtsjøen også. Får vi se om vi må selge han. Kanskje vi trenger penger. Prøve å ordne litt her på kjemien først. Ser vi at vi muligens mangler noen midtbanespillere. Kanskje. Kanskje en wingback. Skogsrud. Har vi noen som kan ta din plass? Nei, du får bare spille der. Lysgård. Sweeperkeeper, det er bra. Det er vi fornøyde med. Bergersen skal spille deg. Nei, men du får sjansen fra benken da. Ok, vi går rett inn i kampen. Ja, se der ja. Andre laget har også tatt våres formasjon. Det er bra. Skal vi la Morten ta teamtalken, eller? Ja. Ja, det var ingen nevneverdig respons der i hvert fall. Så det har gått 5 minutter her, 6 minutter, enda 0-0. Å, der er det faktisk 1-0 Budesson med scoring. Heading så det ut som, sorry. Der drev jeg og fiksa settings. Skal vi se, vi skal få med reprise. Men fantastisk. Å, det er 2-0 faktisk. Budesson med 2. Ismail med 1 assist og Amrani med 1. Enda så har ikke Shade 2 altså kommet til 1 avslutning. Det er litt skuffende. Hvem er de her guttene på andre laget? Chan med innlegg og straffespark. Nice, Budesson. Det kunne vært hat-trick. Ai. I debuten. Eller min debut, så kunne du skåret hat-trick. Det er ikke bra. Ikke bra. Ser vi Shade 2 presser faktisk litt frem på her. Men god redning. Kan sjekke stats. Vi har 65% possession. Det er bra. 8 mot 2 skudd. 9 mot 2 skudd. Ja, vi ser for så vidt der i midten nå. Snart ferdig med første omgang. 2-0. Det er vel ikke det mest overbevisende. Kanskje det er noen gems der nede på andre laget som vi bør vurdere etter hvert. Gjør ingen bytte til pause i hvert fall. Så ser vi at gutta boys er litt sånn uinteressert. Complacent. Tilfreds. Ok, vi kjører på med noen bytte her. Fiskvik, Bergli, får kjøre midtbane.
Andresen, midtbane. Ja, ball winning midfielder. Hixon, sorry Budesson, ingen hattrick. Du bor med på straffen, no mercy der. Bergersen, vi prøver det. Pettersen og Hassan. Ja, vi setter det som 10-er, og så får Pettersen spille spiss. Ok. 25 minutter igjen. Leder kun 2-0. Det er litt skuffende, faktisk. Hva har spilt bra? Møller har spilt bra. Eller bra. De har i hvert fall overlevd. Fin vending av spill. Og der er Hixon. 3-0. Presser Shade 2 på her og ønsker ikke baklengs i vår første kamp. Det ville vært litt kjipt. Bergersen prøver å klarere. Offside, ok, bra. Bra. Har vi en mulighet her? Prøver å gå frem. Hassan mister ballen litt for enkelt. Fiskvik klarerer rett opp. Fy flate. Nei, nå begynner det å bli litt sketchy her, altså. Er det kondisen de blir tatt på? Nei, det skulle ikke vært det. Så er vi Shade 2 har også gjort noen bytter, men det ender altså 3-0 i vår første kamp. Det må vi jo være fornøyd med enda. Det er mot andre laget. Så får vi ta og se litt på det andre laget i forhold til, ja, her kan vi for øvrig se også Morten Bære med Team Talk. Det fungerer ikke. Gutta boys var ikke veldig fornøyd med den. Så det, kompis, der er vi nødt til å ha en alvorsprat. Ja, jeg tenker det at før neste episode så går jeg gjennom litt trenerapparatet og ansette både fysioterapeuter og speidere, for det trengs, særlig hvis de skal spille gegenpress. Og så ser vi her da at målet blir å spille treningskampen mot Åmål i neste match. Tenkte jeg skulle sjekke litt her. Vi har altså kartlagt trenerne på i seniorstallen. Har vi noen trenere på i ungdomsavdelingen? Det hadde vært artig hvis vi kunne fått med oss noen av de her akademigutta. Der, Development Center, skal vi se. Shade 2. Ingen trenere der, nei. Det må også ansettes, da. Det er jo skuffende. Der har vi en trener. Hvem er det? Generell coach. Staff, ingen. Truls! Truls er på U19, ja. Ja, men det kan jo egentlig være litt logisk. Og vi ser jo også, Truls, du tjener jo 6.000 i uka. Det er jo sykt. Hva fikk du så god råd? Jeg tror faktisk det var Truls som la inn Shade i FM 2020. Så det gir jo mening at du er her, kompis. Og du liker gegenpressere. Det liker vi. Da er vi enige. Kanskje vi må løfte deg opp på A-laget her etter hvert. Få krige med Morten om assistentjobben. Ja. Ser vi at han, Truls, hadde 14 måneder vekke fra fotballen. Det må ha vært 14 mørke måneder, det, Truls. Du var trener for Treff U19 i 2018, ja. Og la opp som 22 år gammel i 2018. Ok, da vet vi det. Du er født i Bodø også, 6. desember. Desemberbarn, det liker vi. Nei, men folkens, da tror jeg målet for neste episode er kampen mot Åmål. Og så imellom så skal vi se litt på rekruttering av trenere, og så videre. Sa.